Ok, vi begynner med å ønske dere velkommen til en foredragsserie om Bhagavad Gita. Nå vet ikke jeg hvor mye dere vet om Bhagavad Gita, så det som jeg har lyst til å bruke en del tid på i dag, det er blant annet å introdusere hva Bhagavad Gita faktisk er. Men jeg har lyst til å spole enda litt lenger tilbake, fordi dette har jeg kalt for kunnskapens yoga. Og det kan høres kanskje litt rart ut for noen, liksom, hva har kunnskap med yoga å gjøre? Sant? Jeg trodde yoga det var liksom, å ligge på matten og gjøre forskjellige øvelser, og pusteøvelser, avspenning, og kanskje litt meditasjon, men hva har kunnskap med yoga å gjøre? Så jeg nevnte en historie sist, fordi når jeg holdt det forrige foredraget her, om en fyr som bare for å illustrere på en måte hva kunnskap kan gjøre, hvilken kraft det er i kunnskap, hvilken transformerende effekt kunnskap skal ha. Og det var altså en som hadde fått noen sånne rare smerter i hodet av og til, og som han lurte på hva var for noe. Så begynte han å lese på internett og så videre, så fant han ut at det kunne visst være svulst på hjernen. Så det ble han liksom veldig hengt opp i. Og han ble jo mer og mer nervøs, og jo mer han liksom kjente etter, så ja, det var liksom noe inni der, ikke sant? Og han ble veldig bekymret for dette her, så det ble ekstremt stresset, rett og slett. Så da var det noen som sa til han at du ikke begynner med yoga, det roer du ned, ikke sant? Jo, så begynte han med yoga, ikke sant? Eller det hjalp, ikke sant? Han ble litt roligere, ikke sant? Men altså, etter et par dager etter den yogaklassen, så var det samme stresset, de samme bekymringene var tilbake igjen. Og så var det en som sa, ja, du prøv akupunktur da, ikke sant vel? Og så, jo, så prøvde han det, ikke sant? Og til slutt så ble det valium man måtte gå på, ikke sant vel? Og så måtte han drikke seg fotlig hver helg, fordi de får på en måte ta dette her stresset. Og til slutt så klarte han da å manne seg opp til å gå til legen, og liksom lufte sine bekymringer at han trodde han hadde svulst på hjernen. Og så gjør legen det at de foretar forskjellige undersøkelser, og liksom hele batteriet av scanning, kroppsøye og alt mulig, og så kommer legen tilbake og sier at nei, vet du hva, du feiler absolutt ingenting. Du er helt friske. Hvordan tror du da det går med det stresset? Er sant? Det er borte vekk sånn det, sant? Ved den kunnskapen som han da fikk, som legen kunne fortelle. Så det var jo da 10 ganger mer effektivt enn å stå på hovedet, eller å gjøre pustøvelser, eller å gjøre avspenning. Er sant? Så hvis du har en, hva skal du si, feil oppfatning, så kan det skape ganske mye problemer for deg. Og det er grunnen vår, hva skal du si, eksistensielle situasjon, det er det at man rent faktisk har en feil oppfatning av oss selv. Vi ser ikke verden sånn som verden er. Og det er vårt, hva skal du si, grunnleggende eksistensielle problem, og som Bhagavad Gita er en bok som har tenkt å løse for deg. Så det er litt om, hva skal du si, effekten av kunnskap, enkelt og greit, sant? Men i yoga så kan du si at det er forskjellige greiner av yoga. Dere har sikkert hørt om, altså du kan si at det er 4 hovedretninger innenfor yoga. Og det er det som heter Raja-yoga, og så er det Karma-yoga, Bhakti-yoga og Jnana-yoga. Har dere hørt om de 4 retningene? Ja. Ok. Så Raja-yoga, det er det som er egen, det er på en måte teknikkenes yoga. Det er det som folk flest forbinder med yoga. Det er det som du kan kalle for, eller for eksempel Patanjali's yoga, Patanjali's 8 trinn, det er det du kan kalle for Raja-yoga. Det betyr den kongelige veien. Så det er teknikkenes yoga. Det vil si at du skal ikke tro på noe, men altså du skal utforske sinnet gjennom å gjøre de forskjellige yogateknikkene, som for eksempel fysiske stillinger, fysiske øvelser, pustøvelser, avspenningsteknikker og meditasjoner osv. Så det er på en måte en mer form for, hva skal du si, vitenskapelig holdning av å utforske kroppen og sinnets muligheter. Og det er egentlig det som de aller fleste forbinder med yoga. Og så kan du se at Raja-yoga igjen, det er oppdelt i veldig mange forskjellige varianter. Det er Hatha-yoga, Yenka-yoga, Power-yoga, Ashtanga-yoga og så videre og så videre. Mange forskjellige retninger, men i prinsippet så kan du se at det er det som er det overordnede perspektivet på teknikkenes yoga.
Så kan du også si at det som også noe er grunnleggende å få med seg i betraktning, det er ja, hva er det som er målet med yoga? Hva er det som skal føre til dette her? Når man begynner på yoga, de fleste som begynner på yoga, de begynner fordi at det gir for økt velvære, for å bli kvitt stress og så videre. Mens, ikke sant, det er yogier som sitter i huler i Himalaya og så videre. Hvorfor gjør de det? Ikke sant? Hva er det som er det ultimate målet med yoga? Det kan på en måte være verdt å ha for øye, spesielt hvis du ønsker å forstå disse fire retningene. Så målet med yoga, det er frigjøring. Og det er igjen litt problematisk i den forstand, ja, hva vil det si å være fri? Ikke sant? Og det også er et, hva skal du si, et stort tema som vi skal på en måte gå inn i og få en nærmere forståelse av å bli fri. Så du kan se at det er ikke... Og her er det på en måte en grunnleggende misforståelse, spesielt i den ordentlige verden, fordi altså, det er ikke du som blir fri. Altså, det er ikke sånn at jeg kan bli frigjort, og så kan jeg si ja, jeg er frigjort. Det er omvendt. Altså, jeg blir frigjort fra den personen jeg tror jeg er. Altså, det er ikke personen som blir frigjort, men du blir frigjort fra den illusjonen og den identifikasjonen du har med den personen du tror du er. Dette er kanskje ikke sånn umiddelbart lett å forstå, og mye av det som kommer til å bli undervist her er ikke umiddelbart lett å forstå. Så derfor så må vi på en måte, du er nødt til å bearbeide dette stoffet, fordi det er veldig, noe av disse tankene er veldig motsatt av den måten du opplever deg selv på, og den måten du opplever, hva skal du si, virkeligheten på. Så det er på en måte en form for, hva skal du si, avlæring, eller du må på en måte lære på en måte et grunnleggende helt nytt perspektiv i dette. Så Bhagavad Gita og denne kunnskapen, det er ikke liksom noe som en bare, hva skal du si, kan bare lese og gjøre, og si, ja, nå kan det, det har jeg skjønt det. Det er en veldig lang prosess. Ok, så poenget som jeg sier da, målet med yoga er frigjøring. Og men som sagt så skal man altså komme mye mer inn i, på hva menes egentlig med frigjøring, hva er frigjøring. Så du kan si at du søker da andre måter, så du kan si at det er enhet med Gud, eller det er å bli ett med selve, det er altså nirvana, satori, samadhi og så videre, mange navn på det, sant vel? Men, så det er liksom det ultimate målet, frigjøring. Så derfor så kan du si at du kan bli frigjort gjennom raja-yoga, gjennom teknikkenes yoga, ved å gjøre meditasjon og så videre. Så er det en annen retning som er karma-yoga, og det vil si det er handlingens yoga. Det vil si at der er det egentlig ingen yoga-øvelser eller teknikker eller noe, men det er en holdning av å arbeide uten å ta, hva skal du si, fruktene arbeidet til din egen inntekt. Altså når vi arbeider, så gjør vi det alltid fordi vi ønsker å oppnå et resultat. Og det å kunne avstå, men det å kunne avstå fra, hva skal du si, ønsker om et bestemt resultat av handlingene, det er på en måte karma-yoga. Du kan si at det å arbeide for Gud, det at du sier at du vil gjøre det som trengs å bli gjort til enhver situasjon, og følge dharma. Altså det som dharma er på en måte universets lov, det er karma-yoga. Karma-yoga skal man komme mye mer inn på, fordi det er på en måte noe av essensen av Bhagavad Gita. Så har du en tredje vei som er bhakti-yoga. Bhakti, det betyr kjærlighet. Det er kjærlighetens yoga. Og det vil si at det, ikke for å gjøre teknikker, ikke for å arbeide for Gud, men å elske Gud. Og det vil si, det er hengivelsen og kjærlighetens yoga. Sant? Sånn at du ser det guddommelige i alt, og du kultiverer på en måte et kjærlighetsforhold til det guddommelige. Noen vil si at det er den viktigste formen for yoga, at det er gjennom kjærlighet til det guddommelige, at du kan bli frigjort, at du kan bli ett med Gud. Så har du den siste formen for yoga, og det er jnana-yoga, det er kunnskapens yoga. Og det vil si at det går ut på å forstå hvem du er. Og noen vil si at det er den høyeste formen for yoga. Det er der du på en måte fjerner, hva skal du si, de aller største forhindringene fra å bli frigjort. Og at frigjøring, det er ikke en opplevelse,
men det er rent faktisk en forståelse. Så allerede her så kan du si at det er liksom en ting som er veldig utbredt i den ordentlige verden, det er det at det du egentlig søker, det er en eller annen form for eksaltert kosmisk opplevelse, at det er frigjøring. Tvert imot, det er en kunnskap. Og det som er tingen, det er at du er allerede fri. Og det du leter etter, det har du allerede. Sånn at vi er liksom som om, hva skal du si, han som går og leter etter en nøkkel under lyktestolpen, inntil det er noen som spør, hvor mister den nøkkelen? Nei, det var jo en helt annen plass, ikke sant vel? Men det er mer lys her, ikke sant? Så det er litt av den situasjonen vi er i, at vi leter egentlig etter oss selv på en helt annen plass enn der som vi egentlig er. De tingene skal vi komme litt mer inn på. Men altså bare for oss å sette, hva skal du si, kunnskapens yoga i litt perspektiv, ved at det er mange forskjellige yogaformer, og altså kunnskapens yoga er da den formen for yoga som handler om å finne ut av hvem vi er, hva er denne virkeligheten. Så røttene til yoga og til denne kunnskapen, det kommer til å gå tilbake til vedaene. Altså vedaene, det vil si, det er de vediske skriftene regnes for å være noen av de eldste skriftene som finnes i vår tidsregning. Og går tilbake til noe sånn som et par tusen år før Kristus, hvor det var seere eller rishier som på en måte laster ned denne kunnskapen. Og så det er ingen som vet egentlig hvor denne kunnskapen kom ifra. Det er liksom ikke en bestemt forfatter til vedaene. Vedaene består av tusenvis av sider og er beskrevet på vers og det ene med det andre. Og vedaene er inndelt i fire greiner eller fire temaer. Og det første temaet, det heter Artha. Og Artha, det betyr trygghet. Så du kan se at vårt viktigste behov, det er nettopp trygghet. At for å kunne gå til yoga, så må du først, sånn at det å ha penger, og det å ha mat, og det å ha hus, og klær på kroppen, det er mye viktigere enn å gå til yoga. Sant? Altså, du må liksom først ha de grunnleggende trygghetsbehovene dekt, før at du har tid til å se på fjernsyn, eller lese avisen, eller ha tid for underholdning. Ja? Så Artha er en stor del av vedaene, hvor det da er en kunnskap om hvordan du organiserer samfunnet, hvordan du organiserer økonomien, hvordan du skal leve på den rette måten for å på en måte leve i harmoni med samfunnet, hverandre og så videre. Så er det en annen del av vedaene som heter karma. Og det betyr velvære og nytelse. Dere har gjerne hørt om karma sutras, har dere det? Om elskovskunsten. Det kommer fra vedaene, sånn at dette er da hvordan du oppnår, hva skal du si, glede og velvære i livet gjennom matlagning, gjennom det medisinske systemet Ayurveda, gjennom Kamasutra, elskapskunsten, gjennom det er for eksempel sånn, altså Feng Shui også i vedaene, så en omfattende kunnskap, astrologi og så videre, en omfattende kunnskap for hvordan du kan på en måte få mer ut av livet og glede deg over livet. Så kommer det en viktig del, og kanskje den viktigste delen som egentlig burde blitt sagt først, det er da dharma. Og dharma, det betyr, hva skal du si, universets lover. Altså det vil si, hvordan handler riktig. Du kan på en måte så kan du kalle dharma for enkelhets skyld, så kan du kalle dharma for Guds vilje. Ja? Og det kan du koke ned til, hva skal du si, noen etiske grunnregler. Når jeg snakket sist om Patanjalis, for eksempel yama, niyama, som noen sånne etiske grunnregler, så kan du si at i hvert fall de fem første av ikke vold, ikke stjele, ikke grådighet, ikke lyve, ikke seksuelt misbruk, du kan si at det er dharmiske universelle lover. Dharma er også litt sånn situasjonsbestemt ved at det er noen situasjoner hvor du må på en måte bruke skjønn for å vite. Det er ikke alltid liksom rett frem å vite hva som er dharmisk riktig å gjøre.
Så dharma er altså utrolig essensielt, at det er på en måte, kan du si, universets lov, og det som er, eller egentlig tingenes natur, at du kan si at det er solens dharma å skinne, for eksempel. Eller som for eksempel, det var to yogier som gikk, som vandret en tur, og så kom de til en elv, og så midt i denne elven så var det en skorpion som var strandet på en liten stokk eller en liten stein. Så den ene yogien, han tok opp den skorpionen, tok han i hånden, og så gikk han over til den andre siden, så satt han ned skorpionen på kanten. Og akkurat det han satt han ned, så stakk det skorpionen i hånden. Og så, ja, ok, så gjorde det litt vondt, sant? Det svir litt sånn skorpionstil. Og så vandret de videre, og så kom de til en ny elv. Og så skjedde det samme om igjen, i midten av elven, så var det også en skorpion. Så tok han den også opp i hånden. Og så når han skulle sette den der bang, så stakk han den igjen. Og så sier han at, altså, hvordan kan det være så tåpelig? Du var ikke nok at du stod en gang. Ikke sant? Håper han da å si det at det er dharma, altså det er skorpionens dharma å stikke, og det er minst dharma å hjelpe. Så dharma, det betyr, hva skal du si, tingenes natur, det er det som er på en måte naturlig. Så det å følge dharma er på en måte en helt essensiell del av vedene. Og så har du da det siste som heter moksha. Moksha, det betyr frigjøring. Så det vil si at vedene, de har da instruksjoner i frigjøring. Og så det som vi beskjeftiger oss med i denne foredragsserien, det er da de to siste delene av vedene, som er da dharma og moksha. Altså hvordan du handler riktig, og hvordan du blir fri. Og de to delene sammen, det kalles for vedanta. Og det betyr da, hva skal du si, det betyr slutten på vedene. Den liksom vedernes siste del av de to temaene. Så det kalles for vedanta. Og noen vil også tolke vedanta som slutten på kunnskap, i den forstand at når du har funnet vedanta, så er du ikke en søker lenger. Altså det er ikke noe som blir mer interessant etter at du har funnet vedanta, fordi det er på en måte bruksanvisningen over livet, enkelt greit, som blir på en måte lastet ned i gjennom vedene. Det kan høres litt sånn religiøst og frelst ut, at det liksom, sånn er det bare, ikke sant? Men, så her må man på en måte etablere en form for, hva skal du si, provisorisk tillit, eller en provisorisk tro til denne kunnskapen. Men i prinsippet så er ikke dette, det er ikke en religion, det er en metode av, på engelsk, self-inquiry. Altså det vil si, det er en systematisk metode av din egen undersøkelse av virkeligheten gjennom din egen erfaring. Så det er en logisk metode, trinn for trinn, som du selv kan følge. Så det er ingenting du skal tro på i denne kunnskapen. Men denne kunnskapen har da vært mer eller mindre uendret de siste par tusen årene, og er blitt på en måte stadig forfinet og vitalisert av ulike lærere opp gjennom tidene. Så dette er ikke liksom sånn en ny greie som plutselig noen har funnet på, men det er en utrolig stabil kunnskap som har vært i tusenvis av år og blitt gitt videre fra lærer til elev, og er lærerne den dag i dag. Så det er til forskjell fra liksom, hva skal du si, andre ting hvor det liksom kommer noe nytt som hører på dette, ikke sant? Altså, så jeg mener at dette er på en måte gullstandarden for all ordentlig og all ordentlig lære, den finner du i Vedanta. Og du kan si at jeg tror at de fleste religioner, de har sin kilde, de kommer fra denne kunnskapen. Altså Platon er en direkte, altså jeg tror definitivt at Platon, ja, på en måte er et uttrykk for denne kunnskapen. Jeg tror kristendommen er et uttrykk for denne kunnskapen. Bare det at i for eksempel kristendommen så er denne kunnskapen beskrevet i på en måte mye mer symbolske historier og ikke så klart eksponert som det er i Vedanta. I Vedanta så er det ingen, hva skal du si, altså her blir kunnskapen på en måte forklart helt direkte. Det er ikke noe på en måte tilsløring eller symbolikk eller, altså, så det er det som er på en måte fordelen med dette, sånn som jeg ser det. Så det er denne kunnskapen vi skal beskjeftige oss med, det er altså da Vedanta. Det finnes to former for Vedanta, eller det finnes ulike varianter, det er ulike skoler, litt delte meninger, hister her. Og det som er et viktig skille, det er det som heter Dvaita Vedanta, og det som heter Advaita Vedanta. Og
Advaita, det betyr ikke tro. Så det er en ikke-dualistisk variant, og det er en dualistisk variant av Vedanta. Og det som jeg skal beskjeftige oss med her, er da Advaita Vedanta, som er ikke-dualisme. Og ikke-dualisme er på en måte et veldig, kan du si, sentralt begrep oppi dette her, som vi også prøver å få spaden inn under etter hvert. Så, ja. Så det er litt av, så kan du se at utifra fra Vedaene så kommer det som heter Upanishadene. Upanishadene er da ulike skrifter hvor denne kunnskapen er på en måte systematisert i ulike, hva skal vi si, belæring eller ulike former for undervisning. Så Bhagavad Gita er, kan du da kalle det for, en Upanishade. Så, så Bhagavad Gita inngår i et skrift, eller en stor sånn en episk fortelling som heter Mahabharata. Har du hørt om Mahabharata? Nei. Ok, det tilsvarer, ja, altså det er en sånn en enorm, lang, dramatisk fortelling om to familier som på en måte havner i krig med hverandre. Og inni denne fortellingen så er utgjør da Bhagavad Gita utgjør et kapittel. Så det er på en måte en, hvis du skal liksom gå i dybden med Bhagavad Gita, så er det kjekt å lese Mahabharata, fordi du blir på en måte kjent med de personene som inngår i Bhagavad Gita. Så i all korthet så kan du si at det som skjer, det er at det er disse to familiene, at det er innenfor en sånn kongefamilie, så det er to greiner av en kongefamilie, og der er det da en som er the bad guy, og de som er de rette, de feige, og så er det da masse intriger og så videre, så til slutt så fører dette til at det blir, altså det oppstår da, den eneste løsningen er å gå til krig mot hverandre. Og Bhagavad Gita begynner da med at det er rett før at denne krigen skal begynne. Så fortellingen settes da på en, hva skal du si, en slagmark, på en krigsscene, hvor det er to herrer som står overfor hverandre, og er rett før de skal gå i krig med hverandre. Der begynner Bhagavad Gita. Så du kan si at det er liksom en veldig sånn dramatisk setting for å på en måte gi liksom intensitet til denne historien, for å fange leserens oppmerksomhet. Så er det da det som skjer er da at det er en dialog mellom Arjuna, som er herrfører i den ene herren, og Krishna, som er hans, som kjører da stridsvognen hans. Og Krishna er da, hva skal du si, Gud i menneskelig form. Altså han er en inkarnasjon av Vishnu, og som kan så sammenlignes med en form for Jesusfigur eller en avatar. Altså som når det blir liksom problemer på jorden, så sier liksom Gud, ok, kom ned, og så kommer det ned i en eller annen menneskelig form. Og det er da Krishna i dette tilfellet. Så det er da en dialog mellom Krishna og Arjuna, og om hvordan han skal handle i, ikke da bare i denne krigen, men det handler jo veldig mye om hvordan han skal handle i livet, og hvordan han skal ha den rette forståelsen av seg selv. Så det er sånn i korte trekk, det som hva skal du si, Bhagavad Gita inngår i. Så det er liksom, dette kapitlet, det er liksom midt i Mahabharata, og så etter dette er ferdig, så begynner de da å krige, og så slåss de og krige, og til slutt ser nesten ingen igjen, sant? Og så, men de rette vinner til slutt. Så det er på en måte settingen her, og så det holder jo sånn egentlig, altså det er mye som kan bli sagt om, altså om Krishna og Duryodhana. Duryodhana er på en måte, det er to familier her, det er Pandavane og Kauravane, og så han som er the bad guy, det er Duryodhana. Det Duryodhana, det kommer fra ordet durable, som betyr hard. Så han er liksom den representerer egoisten her, sant? Mens Arjuna, det er han som er på en måte den rette her. Så
Så noen har jo, altså Bhagavad Gita har blitt kritisert for at det er liksom en oppfordring til krig, og liksom det, i Russland så ble det, eller det var vel i, det var vel i Russland, etter frigjøringen i Russland, men Sovjet, da ble på en måte Bhagavad Gita forbudt, fordi at det ble oppfattet som en, på en måte en liksom propaganda for krig, heroisering av krig og så videre. Og da ble det liksom på høyt sånn diplomatisk nivå, hvor liksom den indiske utenriksministeren ble involvert i det, greier, og de klarte liksom å oppheve denne dommen i Russland. Og selv en sånn fredselskende mann som Gandhi, for han så var Bhagavad Gita, det var liksom hans bibel, tenker det greit. Så det er på en måte, det er en symbolsk historie. Og den krigen det er snakk om, det er den, hva skal du si, den indre krigen som vi selv opplever. Ved at du kan se at sinnet består av, hva skal du si, masse motstridende krefter som prøver, på en måte, sant, når du tar en beslutning, sant, altså, det er ikke du har opplevd at hver gang du bestemmer deg for at du skal shine opp kostholdet ditt, ja, da er det jo alltid noen som ringer og spør, hei, kommer du over og spiser pizza i kveld, ikke sant, altså, så da er liksom, da er krigen i gang, ikke sant. Ikke sant? Og hver gang du, ikke sant, altså, alle de, altså, sant, skal jeg gjøre yoga nå? Nei, jeg gitt ikke, sant? Altså, da er det motstand, sant? Da er det fiender. Så den som på en måte skal ha et disiplinert sinn, er på en måte som en kriger som har drept 1000 soldater hver dag. Så det er, ja, det er litt overdrevet, men det var Buddha som sa det, ikke sant? Men, så han hadde mye dæmoner inni seg, sikkert, i alt det her for ham. Så derfor så er Bhagavad Gita er jo da på en måte et indre drama, det er på en måte et, hva skal du si, et dramatisk fortellergrep for å på en måte illustrere noen av sinnets egne krefter. Så, ja, det finnes forskjellige varianter, mange forskjellige varianter av Bhagavad Gita, og det er sånn at de forskjellige lærerne som har kommet opp gjennom tidene, de har på en måte trikset litt og fikset litt her og der, avhengig av hvordan de på en måte har tolket det. Sånn at det finnes liksom ikke den liksom den autoritative Bhagavad Gita som kan si at dette er liksom originalen. Den er blitt, det er sammen med Bibelen, sant? Den er blitt liksom trikset og fikset med opp gjennom tidene. Så liksom hva er det som er det autentiske, ikke godt å si. Og så også med hensyn til oversettelser, så er det avhengig av litt av hvilke kvalifikasjoner de som har til å oversette det, hvor gode de er i engelsk og så videre, og det ene med det andre. Så jeg har jo da tatt med den frihet til å oversette Bhagavad Gita til norsk, og den ser sånn ut. Her er det også, der er det også brukt skohornet litt forskjellig. Jeg har brukt forskjellige utgaver av Bhagavad Gita i oversettelsen, sånn at så det er liksom noe som er på en måte tilpasset, så ikke sånn, så her er det også på en viss sånn fleksibilitet, men i essensen så handler det om å få fram, kan skulle si, de viktigste poengene. Så den kan jo sånn sett anbefale, og hvis du vil studere Bhagavad Gita, så må du nesten ha boken, og her er det også kommentarer til boken da, sånn at det går an å og bruke den på den måten. Så kanskje vi skal bare begynne med hvor vi har litt sånn høytlesning. Og sånn som det virker da, så blir det at jeg leser en passasje, og så kommenterer jeg det. Og så ser vi hvor langt vi kommer. Og det kan godt være at vi ikke kommer særlig langt, ikke sant? Fordi det er, ja, altså med en gang du kommer bort i noe, så kan det være ganske omfattende og plutselig forklare det. Så da, jeg tror rett og slett vi bare skal se hvor dette her bærer hen. Og det første kapitlet, det heter Arjunas sorg. Og det første kapitlet, det er det mange som hopper over, fordi at det står ikke så veldig mye i det, og det er en sånn en lang oppbremsning av masse navn, og som på en måte kun gir mening hvis du har lest Mahabharata, og kjenne til mange av disse generalene og mange av de personene som inngår der. Ok. Arjunas sorg, Bhagavad Gita, kapittel 1. Dhritarashtra sier, på Kurukshetra-sletten, Dharmas slagmark, hvor min familie, Pandus sønner og mine menn er samlet til kamp mot Pandavane. Fortell meg, Sanjaya, hva skjedde? Ok. Så,
De drita rastra, det er den blinde kongen. Så han er blind, så han kan ikke se hva som foregår her. Så bare det at det er en konge som er blind, det er på en måte et symbol her. Så du kan se at det var, altså opprinnelig, så var det en stor familie, det var to brødre. Og begge disse to brødrene, den ene broren han hadde da, det er han, den blinde kongen, er den ene broren. Men, og den andre broren, som jeg da ikke husker navnet på, han har da fire sønner. Det er Pandavane. Og de fire sønnene, det er da blant annet Arjuna. De er fire brødre. Og så er det da den andre, han, den blinde kongen, han har 1000 sønner. Og hvor er den viktigste av de er Duryodhana, som er the bad guy. Ja. Så allerede her så er det på en måte en symbolikk da, det er at den blinde kongen, det er på en måte symbol på egoet, som ikke ser på en måte hvordan virkeligheten egentlig er. Og at det at han har 1000 sønner, og ikke bare 4 sønner, ikke sant vel? Det sier det at egoet har på en måte, hva skulle du si, masse undersåtter, mange krefter i sinnet som støtter egoet, og så er det liksom bare 4 som er på en måte støtter den gode siden. Nå er det bare det at den gode, altså den broren til den blinde kongen, han dør. Og derfor så blir det den blinde kongen som på en måte sitter ved tronen. Og så er det sånn at disse Pandava-brødrene, de blir da altså veldig dårlig behandlet, de blir gitt liksom det dårligste liksom området av landet, og Duryodhana han prøver å drepe dem, og Duryodhana han gjør alt mulig for å på en måte gjøre livet surt for dem. Og det ender med at de blir forvist til, altså han har en svaghet, en av brødrene der, han har en svaghet, og det er at han liker å gamble, så i terningsspill så mister han da hele kongeriket, og så blir de fordrevet til å bo ute i skogen i 12 år. Og det 13 året, hvis de oppdager, eller 13 år skal det være det siste året, hvis de da blir oppdaget av noen av Duryodhana sine menn, ja, så må de på en måte, så må de være 12 år til. Og så var det jo meningen at de skulle få landet sitt tilbake etter denne 13-årsperioden. Og så når det etter de 13 årene har gått, så vil ikke Duryodhana gi landet tilbake likevel. Og det blir på en måte grunnlaget for krigen. Og så vil altså så bruke, så har altså Sanyaya, som er på en måte fortelleren her, han har synske evner. Så han ser på en måte hva som skjer på slagmarken, og så forteller han dette til den blinde kongen. Så det som heter Kurukshetra-sletten, det er altså der som på en måte dette slaget utspiller seg. Og det er sånn, det ligger litt nord for Delhi, og når toget kjører forbi der, så er det ofte at det stanser, og da går liksom inderne ut og på en måte tilber og på en måte liksom viser respekt for Kurukshetra-sletten, hvor Bhagavad Gita, slaget om Bhagavad Gita i sin tid skal ha funnet sted. Og det er litt sånn som med Jesus, at det er mange som tror det at Jesus var en historisk person, sant? De reiser jo ned i flylass etter flylass for å liksom reise ned til der Jesus var, ikke sant? For å gå i hans fotspor og så videre. Og sånn er det litt også med Bhagavad Gita, at det er mange hinduer som ser på Krishna og Arjuna som historiske personer, og at dette slaget rent faktisk fant sted. Ikke sant? Mens jeg må tro at det er mye mer en symbolsk historie, at det ikke, altså, jeg tror ikke dette var et reelt slag, jeg tror ikke disse familiene eksisterte, det er en fortelling, enkelt og greit. Og det samme tror jeg også om Jesus, jeg tror det var en skikkelig røverhistorie, som er en symbolsk vandrehistorie, som vi finner i mange kulturer, i veldig mange forskjellige varianter. Så, unnskyld for å si akkurat det, men altså hvis det er noen som synes det var hardt å svelle. Ok, skal vi se. Så altså, den blinde kongen, han vil altså da vite hva som skjer på dette her slaget. Og så kommer det da, etter å ha sett stridkreftene til Pandus sønner, gikk prins Duryodhana til sin lærer Drona og sa: «Å, min lærer, se på denne voldsomme hæren til Pandavane.
samlet av din egen talentfulle elev, Yudhishthira. Her er krigere og bueskyttere like mektige og heroiske som Bhima og Arjuna. Altså, nå kommer det her en sånn en lang opplistning med sånne navn som er nesten vanskelig å uttale. Jeg tror vi skal rett og slett bare hoppe over de. Ja, altså de forbereder seg denne krigen her, og ja, altså det som skjer da, det er at nå så kommer Arjuna inn i bildet, så sier Arjuna: Krishna, kjør vognen mellom disse to herrene fram, jeg vil se hvem jeg kjemper mot. Hvem står dette slaget mellom? Jeg vil se den som er samlet for å kjempe for Duryodhana, de som støtter denne ondsinnede sønnen til Dhritarashtra og deltar i denne krigen. Sanyas fortelleren sier da: og slik talte Arjuna, og Krishna, som kjørte hans mektige stridsvogn mellom de to herrene, stående overfor Bhishma og Drona og alle jordens konger, sa: Arjuna, se, alle kuruene er samlet her. Så det som skjer nå, det er det at Arjuna, han får hetta. Altså det, han er liksom den store krigeren her. Og så er det at han, altså han har jo vokst opp sammen med altså det er jo fetteren hans. Altså det er jo alle søskenbarnene hans som utgjør, altså Duryodhana er jo fetteren til Arjuna, ikke sant vel? Og mange av de som på en måte kjemper på Duryodhanas side, har vært læreren til Arjuna. Så dette er jo onkler, det er hans egen familie som han da må krige imot. Og derfor så får han plutselig betenkelighet og sier: hvordan kan jeg drepe min egen familie? Hvordan kan jeg drepe disse folkene som på en måte som jeg har vokst opp sammen med? Ja. Så det er liksom det dilemmaet da, at Arjuna, han har ikke liksom lyst til å kjempe denne krigen. Så han sier da, så sier Arjuna: å Krishna, jeg ser mine egne slektinger her ivrige etter å slåss. Bein og armer blir svake, munnen min tørr, kroppen skjelver og håret mitt reiser seg på hodet. Huden brenner og buen Gandiva glapp ut av hendene. Jeg klarer ikke stå oppreist. Sinnet mitt er i kaos. Sånn, altså han mistet da buen ut av hendene her, og på en måte mistet helt grepet. Så kan du si at dette er det også, hva skulle du si, en viss, hva skulle du si, symbolikk i den forstand at man har på en måte, hvis du sier at det, altså den, hvis du sier at dette er en indre krig, så kan du si at man har et veldig nært forhold til vår avhengighet. Det er sant? Hvis du nå sier at du skal gi opp sjokolade, for eksempel, det er fordi at du har funnet at du blir for hull i tennene og spiser sjokolade, om du legger på deg og spiser sjokolade, så kan du si, ja, hvordan kan jeg drepe den lysten som jeg er, det som jeg er så glad i? Ja? Så det er liksom det som er litt av dilemmaet her, sant? Det er mange som gjerne vil forandre seg, men bare en betingelse, og det er det at alt kan forbli sånn som det pleier å være, sant? At det er alt, ikke sant? Men forandring betyr nettopp at du må gi avkall på ting, sant? Du må på en måte drepe ting som du har vært tilknyttet før for å kunne skape forandring. Så dette er et dårlig tegn for oss. Jeg kan ikke se at det kan komme noe godt ut av å drepe våre slektinger i krig. Krishna, jeg har ikke noe ønske om seier, bare for å vinne et kongerike eller for litt nytelse. Til hvilken nytte er et kongerike, nytelse eller til og med livet, hvis det oppnås på bekostning av lærere, fedre, sønner, besteforeldre, onkler, svoger og barnebarn og andre familiemedlemmer med bøte med rikdom og livet? Selv om de skulle drepe meg, vil jeg ikke ønske å drepe dem. Selv ikke for å bli hersker over de tre verdener, hvor mye mindre for jorden alene. Så her kunne du si noe om de tre verdener. Hva mener han med de tre verdener? Ja. Så da vil vi på en måte være helt ute av temaet veldig fort.
hvor det er en viktig illustrasjon her, som på en måte indikerer de tre verdener. Og det er det kausale plan, det subtile plan og det grove plan. Så det skal vi komme litt mer inn på, sant? Fordi altså dette er, altså det er sinnet som er på en måte slagmarken. Så derfor så må vi på en måte ha en klar forståelse av, ja, hva er sinnet? Hva består sinnet av? Og hva er bevissthet? Hvem er jeg? Og det er noe av det som på en måte Bhagavad Gita og Vedanta går ganske mye i detalj om i å beskrive. Og det her er på en måte denne plansjen, den er på en måte veldig illustrerende, noe som jeg på en måte vil referere veldig mye til. Så de tre verdener, bare for ganske kort for å ha sagt det, men bare for liksom å komme litt i gang med historien her. Så ikke sant, så han er jo, altså han er jo liksom ikke helt, Arjuna er på en måte ikke helt i form her til å kjempe dette slaget, tydeligvis. Krishna, hvilken tilfredsstillelse kan vi få ved å drepe Dhritarashtras sønner? Vi vil bli syndere ved å drepe disse mennene, selv om de er onde. Sønnene til Dhritarashtra er slekt med oss, derfor bør vi ikke drepe dem. Hvordan kan vi oppnå lykke ved å drepe medlemmer av vår egen familie? Selv om griskhet har tatt overhånd og de ser ingen ondskap i å drepe familie og skade venner, ser vi denne ondskapen. Hvorfor bør vi ikke vende oss vekk fra en slik synd? Når en familie oppløses, blir eldgamle tradisjoner brutt og ødelagt. Sammen med dem går det åndelige grunnlaget for livet tapt, og familien mister all følelse av enhet. Hvor det ikke er noen følelse av enhet, blir kvinnen i familien fordervet, og med fordervelse av kvinnene oppstår sosialt kaos, og kastene blandes. Hørte du det? Kastene blandes. Så kastesystemet i India, det kommer fra Bhagavad Gita, det kommer fra Vedaene. Og kastesystemet, det er i grunnen ganske forkastelig, sånn som det blir praktisert i India, fordi det er ikke basert på kvalifikasjoner, men det er basert på arv. Sånn at du blir født inn i en kaste. Mens den opprinnelige meningen med kastesystemet, det er det at et hvert samfunn er inndelt i fire kaster. Og det samfunnet vi lever i, jeg vet ikke om dere har oppdaget det, men det finnes fire, hva skal jeg si, grupper av mennesker i et hvert samfunn. Og de fire, hvis du vil finne ut, altså dere som er her, dere tilfører da høykasten, dere er brahminene. Det vil si, bare det å være interessert i denne kunnskapen, det kvalifiserer det for. Men du kan si, sant? Altså de som er interessert i, hva skal du si, mentalt arbeid, altså lærere, kunstnere, filosofer, vitenskapsfolk, musikere, altså mennesker, journalister, altså folk som lever av, hva skal du si, kunnskap og ideer, de utgjør på en måte den intellektuelle, hva skal du si, kunnskapsgruppen i samfunnet. Så har du da, hva skal du si, det du kan kalle for politikerkasten. Det vil si at det er de som har, de har kunnskap, men de har også et behov for å handle. Så det er de som er på en måte planleggere, politikere, hva skal du si, ledere, økonomer, strateger i ulike varianter. De har på en måte en større ambisjon enn bare, hva skal du si, kunnskapen i seg selv. De har også en ambisjon om å på en måte skape rettferdighet i samfunnet og på en måte styre og skape orden i samfunnet. Og så har du da de som er på en måte handlekraftige og ønsker å skape verdier i samfunnet, som er de som driver med handel og jordbruk og skape verdiene i samfunnet. Og så har du en gruppe som er arbeidere, som på en måte ikke har interesse for å på en måte skape ting selv, men på en måte foretrekker å bli fortalt hva de skal gjøre, og utgjør da på en måte arbeidere og serviceyrkene. Så jeg vet ikke om dere kan se det mønstret da, i sant vel, og så det er på en måte, og det kommer tilbake til tre kvaliteter som vi skal snakke nærmere om, som heter sattva, rajas og tamas, som er på en måte tre grunnleggende kvaliteter som på en måte alt egentlig er sammensatt av.
Så du kan si at vi født med ulike, ulike sammensetninger av de tre kvalitetene, sattva, rajas og tamas. Og det er, de, de, de er dominant, den ulike graden av dominans av de kvalitetene som da avgjør i hvilken, kan du si, kaste du tilhører. Så, så de fleste av dere her, eller alle dere som er her, er, du, du må være, ha ganske mye sattva for å på en måte være bare interessert i dette emnet. Ja. Så, så gratulerer med det. Så, ja. Så det er altså... det er en forbrytelsesmål. Det er sagt at de som ødelegger familiens dharma befinner seg i helvete, det er en stor synd. Altså familiens dharma, så det vil si at det, altså det, det, det som Bhagavad Gita her sier, da, sant? Du sier det at det er familien som er på en måte grunnstammen i samfunnet. Og når familien går i oppløsning, da bryter helvete løs. Og det er veldig relevant i, hva skal du si, i vår tid, hvor, hva skal du si, skilsmisseprosenten er, hva skal du si, 60% eller et eller annet sånt, som jeg har bidratt med å presse den statistikken opp minst to ganger, sånn at det er ikke sant, men fortsett fra det. Så det er, i vår tid så er familien totalt i oppløsning. Og altså jeg jo tror at agendaen er på en måte totalt oppløse familien, sant? Og at alle skal på en måte bare forholde seg til staten. Og det, det vil da, utifra dharma, samfunnet dharma, så det, det er, det er ikke, det er brutt på dharma i den forstand at det, altså, familien er grunnstamme i samfunnet. Det er en fryktelig synd vi hadde tenkt å gjøre, å drepe våre egne slektinger ut av grådighet og nytelsen av et kongerike. Det vil være bedre hvis Dhritarashtras sønn med våpen i hånd angrep meg i kamp og drepte meg ubevæpnet uten motstand. Han gjør seg ganske ynkelig her, altså, sant? Altså han sier det, sant? Det er mye bedre hvis de selv bare dreper meg, sant? For jeg vil ikke kjempe denne krigen. Så det, han tegner ikke noe sånn heroisk figur av seg selv, av Juna her i første kapittel. På defensiven da. Ja, han er på defensiven. Men det var, det var ordene av Juna sa, overveldet av sorg, så kastet han buene og pilene sine fra seg, satt seg ned i stridsvognen midt på slagmarken og var fortvilet. Så det, det er sluttet på en måte, det, det er sluttet første kapittel. Så kan du se i kapittel nummer to, som er på mange måter det kanskje det mest berømte kapittelet i Bhagavad Gita, der begynner, der, der begynner egentlig, der begynner det, når, når, spesielt når Krishna tar ordet opp, da tar hele Bhagavad Gita av, altså, så. Men jeg vet ikke om dere har lyst på en liten pause. Hvor lenge vi holder på nå? Vi har holdt på en time, faktisk, så... Ja, og var det sånn at vi skulle... Jeg gir deg 10 minutter og verset, sant? Før det er ferdig. Sånn som vi gjør, sånn som Nina gjorde. Og så etter det er 10 minutter til spørsmål i slutten, eller? Jo, okay, greit nok det, ja. Ja. Så da kan vi kanskje bare fortsette nå da, for da er snart tiden ute. Ja. Hva er det stemning for? Dere, det, dere bare klarer å ta dette på strak arm. Altså, hva med deg? Meg? Ja, og du bra klarer du og ja, ja. Ja, ja, jeg, ja. Jeg er så sattvisk at det er jo ikke noe. Nei, jeg har ikke behov for noen pause. Nei, altså, jeg tenker det er på dere. Ok, men da så, ja, ikke sant? Så, Arjuna ble overveldet av følelser, fortvilelse og øynefyllelse av tårer. Disse ordene sa Krishna til ham. Så kommer Krishna da, så, og oppfører seg på denne måten er uverdig. Det styrker hverken ditt omdømme eller bringer deg til himmelen. En seierrik og modig kriger gir ikke etter for slike ynkelige følelser. Det tjener deg ikke. Overkom denne motstanden, reis deg og kjemp. Så det, det er liksom, altså, det er liksom akkurat det der som, altså, Krishna sier, reis deg og kjemp, ikke sant? Altså, det, det betyr enkelt og greit, ikke sant, at de problemene som vi har i livet, altså, vi kan ikke stikke ifra de, ikke sant? Du må møte problemene, du er her, du er på livets slagmark, og dette er en krig du må kjempe. Så det er liksom en oppfordring, kan skulle si, til handling, og som vi på en måte kan anvende i vårt eget liv, sant? Når du opplever treghet, motstand, frykt, bekymring, og så videre, sant? At du sier,
kjemp denne krigen, så det liksom det en instruksjon til å på en måte skjerp deg, sant? Og at så det, men altså litt om hvem Krishna er, altså Krishna er også en fetter, en litt mer perifer fetter ute i familien, og når denne krigen samles, så er det sånn at at det er de som på en måte allierer seg med Duryodhana, og så er det de som allierer seg med Pandavane. Og så var det da i tvil om hvem Krishna ville alliere seg med. Og så sier Krishna det at altså jeg liker jo begge dere, tror jeg, sant? Så dere kan få velge. Og så kom da Duryodhana og Arjuna, de kom da til Krishna, men da lå Krishna og sov. Og da var det sånn at Arjuna, han stilte seg opp ved føttene, mens Duryodhana, han stilte seg opp med hovet til Krishna. Så bare der er det også liksom en viss sånn symbolikk da, sant? Det at han stiller seg opp ved føttene, det vil si at Arjuna på en måte tjener Krishna. Og så er det at når Krishna vågner da, så er det at han ser Arjuna først, og det er derfor han sier, gi meg at jeg så Arjuna først, så skal du få lov å velge først. Og valget står med at du kan enten få meg, eller du kan få hæren min. Fordi Krishna han hadde en stor hær på tusenvis av soldater. Så valget med at du kunne enten få hæren, eller du kunne få Krishna selv. Og da velger da Arjuna, han velger da å si, jeg vil ha Krishna. Og da synes jo han, Duryodhana, han synes jo det var jo alltid noe av det mest tåpelige valget han kunne gjort. Og han venter jo med, nå er jo krigen vunnet, fordi nå har han en mye større hær enn Pandavane. Og Krishna sier da at altså Krishna skal ikke kjempe i denne krigen. Han skal kun være vognfører for Arjuna. Og igjen ser dere, hva skal du si, en symbolikk i det. Sant? Men altså, her må du se på at Krishna, det er på en måte Gud i menneskelig form. Sant? Og det at det, men det også forteller noe om hva slags relasjon, hva skal du si, der er mellom Arjuna og Krishna. Det er jo da, det at Gud sier at han på en måte vil være en tjener og stille seg til disposisjon for Arjuna. Sånn at det ikke er på en måte et ovenifra og ned forhold, det er på en måte mye mer et vennskapsforhold. Og egentlig hvor det er Arjuna som holder i tømmene og styrer hvilken retning du skal gå i for å ta valgen i livet sitt. Men ikke sant, men det er liksom litt, altså mener, hvis du har på en måte, altså det er jo liksom nærmest du har en bil, og så har du Gud som kjører bilen for deg, sant? Men pluss det at hvis det at du er i en sånn en stridsvorm, så betyr det jo det at du ser på Gud hele veien, i hvert fall. Så her er det på en måte en symbolikk i det. Ja? At det er en holdning av å på en måte ha hele tiden Krishna eller selve for øyet. Altså hva vi mener med Gud, det skal vi også på en måte komme mer inn på. Så det er på en måte den rollen. Altså Krishna skal kun være på en måte en rådgiver for Arjuna. Selv om det er en gang hvor han gjør et unntak. Og det er veldig interessant at det er nettopp et sånt unntak. Altså, det er en episode hvor det er en pil som er på vei mot Arjuna. Og det ser Krishna, men det ser ikke Arjuna. Og da styrer Krishna, han styrer vognen ned en liten grop, sånn at den bare treffer hjelmen. Ja. Så det er sånn en liten artig historie, fordi det betyr at det egentlig skal man si at Gud ikke gjør, altså Gud vil ikke påvirke valgene dine, men hvis det blir på en måte krise, så vil Gud handle likevel. Ja, unntaket deg. Ok, så hva sier jeg når Krishna, så sier Arjuna, Krishna dreper av dæmoner, hvordan kan jeg slåss mot slike menn verdige aktelse? Krishna dreper av dæmoner, og det er jo det at Arjuna sier at du dreper bare dæmoner, men altså jeg skal jo drepe virkelig folk her, da prøver jeg å gjøre en distinsjon på det. Det vil være bedre å bli en fattig tigger enn å drepe slike opphøyde menn. Alt hva jeg kan har jeg lært av dem. Den rikdom og tilfredsstillelse jeg vil kunne vinne fra denne krigen vil være merket med blod. Det er umulig å si hva som er best, om vi kjemper dem, eller om de bekjemper oss.
Hvordan kan vi fortsette å leve med livene av slike helter og modige sjeler på samvittigheten? Så han, han prøver liksom å bygge opp mer og mer argumenter her for at han skal slippe å komme seg unna her, ikke sant? Og helst har han liksom lyst til å bli en yogi og så på en måte stikke av fra livets forpliktelser og liksom sitte i en hule og meditere og så videre. Sant? Så det også en sånn oppfordring til at vi må på en måte møte livets, livets utfordringer som presenterer seg for deg. Selv om vi skulle få et kongerike med rikdom og overflod ingen har sett maken til, ved å vinne denne krigen vil ingenting kunne ta vekk en slik smerte. Du har rett. Jeg er overveldet av følelser og forvirret. La meg bli din elev. Jeg søker tilflukt i deg, Krishna. Fortell meg hva jeg skal gjøre. Dette er et viktig vendepunkt i fortellingen. Altså hvor Arjuna sier, du har rett. Jeg er overveldet av følelser og forvirret. La meg bli din elev. Jeg søker tilflukt i deg, Krishna. Fortell meg hva jeg skal gjøre. Og det er et, hva skal du si, moment of surrender, sant vel? Altså hvor Arjuna han på en måte gir opp og sier det at dette klarer jeg ikke å finne ut av selv. Jeg trenger hjelp. Og det er egentlig den situasjonen med, hva skal du si, med selv på en måte befinner oss i den forstand at det, altså jeg forstår ikke hva egentlig livet går ut på. Jeg forstår ikke hva som er meningen med livet mitt. Jeg klarer ikke å løse den, hva skal du si, eksistensielle smerten jeg har ved at jeg alltid føler at jeg mangler noe. Ved at jeg aldri på en måte blir skikkelig tilfreds, at jeg aldri finner en varig lykke. Er det sant? Altså, jeg har på en måte vært en ordentlig søker det meste av mitt voksne liv. Da, sant? At det begynte sånn, når jeg var en sånn i 20 års alder, hvor jeg ble på en måte sånn intenst, hva skulle jeg si, sannhetssøkende. Ved at jeg synes liksom, ja, hva er dette her livet for noe? Hva er det jeg gjør her? Hva skal dette her føre til? Så det drev meg jo bare en sånn, altså jeg kunne liksom ikke bare ta livet for gitt og liksom si, ja, ok, her er livet, sant? Altså, ikke sant? Altså for meg så var det en enorm, et enormt press, rett og slett, sant? Det førte meg inn i psykologi, og det førte meg inn, egentlig så førte meg inn i politikk, for det at det å forstå på en måte samfunnet, og forstå liksom historien, og forstå liksom det, de omgivelsene jeg var en del av, var på en måte en identitetssøken, ved å prøve å finne ut av hvor jeg hører hjemme henne. Så gikk det videre til psykologi, så gikk det videre til filosofi. Og en sånn, en, ja, sånn konstant søken etter hva er det noe, altså hva er det for noe, er det noe faste holdepunkter, er det noe som er fast, eller er alt bare bevegelse og kaos? Så jeg var veldig sånn i, totalt i villrede, og var på mange måter sånn nettopp som Arjuna her, som ikke visste hvordan jeg skulle handle i livet. Og da kommer, da kan du si, så kom jeg da inn i forbindelse med yoga, og da, det på en måte ga mange svar, og da var det mange brikker som falt på plass. Men det er egentlig var først når jeg kom i kontakt med Vedanta, denne kunnskapen, at jeg på en måte kunne komme til det punktet hvor jeg nettopp kunne søke tilflukt i denne kunnskapen. Og kunne si, ok, hør, mitt forsøk inn på nå, til nå, ved å på en måte finne ut av livet, det har på en måte vært mislykket. Jeg har på en måte ikke, altså jeg er jo den samme tullballen som jeg alltid har vært, sant? Så jeg har jo liksom ikke kommet noen vei. Det var jo liksom sånn jeg spurte meg her for noen år siden, sant? Altså nå har jeg holdt på med meditasjon og yoga i snart 40 år, sant? Eller hva har det ført til, sant? Altså, alt det førte til var ødelagte knær, ikke sant? Nei, det var ikke det. Nei, knæene er ok, sant? Men jeg slet ut hoftene, altså. Så på den måten så er dette er på en måte et punkt en må komme til på egen hånd, før en er på en måte klar for denne kunnskapen. Altså at du må ha på en måte et brennende behov for å løse det eksistensielle dilemmaet. Og så kan du si, ja, hva for et eksistensielt dilemma? Det eksistensielle dilemmaet, det er det at du hele tiden føler at du mangler noe. Altså du tror, jeg sier du, og det gjelder meg også, ikke sant vel? Altså, det er en grunnleggende eksistensiell følelse av mangel som kommer ved å identifisere deg med å tro med den kroppen og den personen som du tror du er. Det er unngåelig. Fordi hvis jeg tror at jeg er
denne personen jeg er, denne kroppen, så er jeg per definisjon mangelfull. Fordi kroppen, den kan få sykdommer, den kan bli trøtt, og den kan gå i stykker, og den til slutt så dør du, ikke sant? Så det er en begrensning. Og det er en mangel. Og du kan ikke gjøre hva du vil, og så er det alltid noen som er penere enn deg, og så er det noen som er smartere enn deg, noen som er yngre enn deg, og det ene med andre, sunnere og så videre. Så det er av mange grunner til på en måte føler seg begrenset av nettopp å være i kroppen og ha denne personligheten og så videre. Så derfor så har vi hele tiden dette med at det er liksom, vi skal hele tiden prøve å finne noe som er bedre, selv når du får, altså det er to skuffelser i livet, ikke sant? Det ene er å ikke få det du vil ha, og den andre skuffelsen er å få det. Det er sånn at sant, du gleder deg veldig til den der julepresangen, så når du til slutt får den der julepresangen, ja ok, så var det kjekt å leke med en par dager, men en liten stund, ja, så oppstår det en ny mangel. Ja. Så det er dette eksistensielle problemet som, kan du si, all ordentlig søken prøver å løse, det er hvordan du kan få varig lykke, varig tilfredshet, og ikke bare en tilfredsstillelse som du får hele veien av, altså fordi du blir lykkelig når du får det du vil ha. Ja. Men det er bare det at det, en tilfredsstillelse, det varer bare en liten stund. Og så er det noe annet du har lyst på. Altså, og da føler jeg alltid en smerte med. Altså, jo større tilfredsstillelse, jo større blir smerten. Fordi når det perfekte parforholdet er over, så ønsker du det tilbake igjen etter en stund. Ja. Altså når iskremen er slutt, så vil du etter en stund ha en ny iskrem. Ja. Så det er liksom det liksom eksistensielle dilemma av å være menneske. Og det er det dilemmaet som, kan du si, Bhagavad Gita prøver å løse for oss. Ok, skal vi se hvordan det går nå. Så dette er et viktig vendepunkt, altså stående mellom to herrene. Jeg søker tilflukt til deg. Tilflukt er også et ord som dere kanskje har hørt fra i buddhismen, da bruker de nettopp det. Jeg søker tilflukt i den, kan du si, buddhistiske erkjennelsen, eller det er det samme. Jeg søker tilflukt i Buddha, i Dharma og i Sangha. Har dere hørt om det? Ok, så det er det buddhistene gjør, de søker tilflukt i Buddha. Buddha, det er jo da den opplyste og kunnskapen, og så søker tilflukt i Dharma, det er nettopp, altså universets lover, og Sangha, det er da fellesskapet av denne kunnskapen. Så du kan si at vi skaper nå en Sangha ved at vi kommer sammen for å dele denne kunnskapen. Sanya, altså fortelleren, sier, da sa Arjuna, den store krigeren, til Krishna, jeg vil ikke kjempe og bli taus. Stående mellom de to herrene klare til kamp, et stille smil spredte seg på Krishnas ansikt, og slik svarte han den sorgtyngede og fortvilte Arjuna. Et stille smil, hvorfor smiler Krishna? Og det er litt som med Mona Lisa, hvorfor smiler Mona Lisa? Men altså, Krishna er, det kan tolkes på mange måter, men altså dette smilet til Krishna, det tror jeg er nettopp fordi fra selve sin synspunkt, fra bevissthetens synspunkt, så er liksom vår situasjon nesten litt komisk. At vi ikke forstår hvem vi er, og at vi på en måte lever i denne illusionen av den personen som vi tror med. Det tror jeg det er at Krishna synes det er litt løye, enkelt greit, at det er litt komisk. Så det var en historie om Indra, som var gudenes konge. Og så var det sånn at Indra hadde lyst til å bli en gris. Han hadde lyst til å oppleve hvordan det ville være å være en gris. Og så smukk så ble Indra en gris. Og så lå han der i grisebingen og fikk masse grisunger og var veltet seg i sølen og var kjempelykkelig som gris. Men han har jo da glemt ut at han egentlig var Indra og gudenes konge. Og så lå han der og var gris og hadde sin grisetilværelse og lykkelig. Fikk masse grisunger.
Og så de andre gudene da, de ble jo da fullstendig og liksom fortvilte og vilt kaos i himmelen, sant? For denne gudenes konge er plutselig blitt en gris, sant? Så hvordan skal vi gjøre dette her? Sant? Så tenkte jeg, ok, man må jo prøve å vekke den opp på en eller annen måte, sant? Så de tenkte, ok, vi tar oss og dreper grisungene og ser om det hjelper. Men så drepte litt grisungene, det skjedde jo, da ble jo bare grisen kjempeulykkelig, sant? For det bare lå grein og var helt fra seg. Til slutt sier jeg, ok, vi blir nødt til å drepe grisen. Og så dreper de da grisen, og så går vi da inn og opp og holder på å lese det hele, sant? Jeg just tenker, trodde det var en gris, ikke sant? Så det som denne historien vil prøve å illustrere, det er det at vi er bevissthet, altså den som du egentlig er bevissthet, altså vi er Gud, men som da har valgt å finne, ja, hvordan er det egentlig å være henter Kristian Påske, eller Grete Grønås, eller andre, sant? Altså, hvordan er det å være en sånn bestemt person, hvordan er det å være menneske? Ja. Så vi er Gud som har den menneskelige opplevelsen, men så er det bare det at i den prosessen, ja, så glemmer vi ut at vi rent faktisk er Gud. Og så ligger vi her og, da, og velter oss rundt i denne her menneskelige tilværelsen og kommer ikke ut av dette, ikke sant? Før det er noe som på en måte vekker oss opp, før du finner Bhagavad Gita og på en måte blir våknet opp til hvem som du egentlig er. Eller før du dør, og grisen dør. Ja, altså, ja, jeg tror nok det at du får noen innsikter når du dør, men det, jeg tror ikke du blir så mye smartere bare ved å dø, ikke sant? Altså, det kan være greit å finne det ut nå. Sånn. Ja, dårlig tid, da. Ja, ja. Altså, du blir tidlig, du. Ja, ikke sant? Ja, altså, jeg var jo 60 før jeg kom ut denne kunnskapen, sant? Så det, ok, så... 5 minutter til. Hva sier du, Ant? 5 minutter til før... Før vi tar litt Q&A? Ja, ok, bra. Skal vi se... ok, men da... Da... ok, og Krishna, du snakker ærlig, men din sorg er grunnløs. Den kloke sørgen sørger hverken for de døde eller for de levende. Så sier Krishna, du snakker ærlig, men din sorg er grunnløs. Den kloke sørger hverken for de døde eller for de levende. Hva? Skal du ikke sørge? Skal du ikke gå i begravelse og sørge for hvis det er noen som står nær deg som dør? Ja. Hva er det for en fyr han tar Krishna seg? Så her må, altså for å forstå nettopp hva Krishna mener her, så må vi, det tviler på om vi klarer helt på 5 minutter, fordi altså, man må se det utifra, for det første hvem Krishna er, og fra hvilket perspektiv Krishna snakker. Så Krishna representerer bevissthet. Og så kan du si, ja, hva er bevissthet for noe? Så det er det vi kan på en måte tenke på til neste gang. Og altså, bevissthet er ikke noe som er på en måte, hva skal du si, langt vekke, eller noe som du kan oppleve i meditasjon. Altså, bevissthet er det nærmeste eller nære. Altså, når du sitter her nå, så vet du at du finnes. Sant? Er det noe som er i tvil om at du eksisterer, at du finnes? Sant? Du vet at du finnes. Du vet at du er bevisst, sant? Det går ikke an å si, jeg er ikke bevisst, sant? Eller hvis du spør noe, så sover jeg, sover du? Ja, jeg sover, sant? Altså, vet du. Altså, hvis du kan bare få fatt i det i din egen, altså at jeg eksisterer, jeg er bevisst, det er det mest selvfølgelige av alt. Altså, det er ikke sånn foreldrene dine har sagt til deg, ja, du må være klar over det, Per, at du eksisterer, sant? Sant? Foreldrene dine har aldri sagt det til deg, sant? Det er helt åpenbart, vi eksisterer, vi er bevisst. Så hvordan vet du det? Det er ikke noe som du heller trenger, du trenger ikke med. Altså, du kan ikke liksom, men det er bare noe du vet. Ja? Altså, på samme måte som solen skinner, sant vel? Altså, min egen, altså det er mitt eget lys, enkelte greier, sant? Det er at jeg eksisterer, jeg er bevisst. Så det er den jeg er, enkelte greier. Og at det er bevisstheten som vet om opplevelsene.
Ikke sant? Altså når du opplever noe, så er du klar over at du opplever noe. Altså når du ser at du har en tanke, så er du klar over at du har en tanke. Det som på en måte er klar over det som du opplever. Det er det som aldri forandrer seg i livet ditt. Og ikke om du har lagt merke til det. Altså for at du skal ha en opplevelse av tid, så er det nødt til å være et fast punkt som den tiden er nødt til å stå i forhold til. Så den opplevelsen du har av deg selv, at det er alltid den samme, den jeg var når jeg var liten, den jeg var når jeg var ungdom, den jeg var ble eldre, den som jeg er akkurat nå, det er bevisstheten, det er meg. Men det er ikke den siden ved oss som vi identifiserer oss med. Vi identifiserer oss med den personen som vi ser i speilet, som har den kroppen, som har den personligheten, som har de tankene, som har de relasjonene, som har den jobben, som har den økonomien, og så videre. Kjønn, alder, nasjonalitet, og så videre. Det er den personen vi identifiserer oss med. Så det som denne kunnskapen inviterer deg til, det er å flytte i den identifikasjonen til den som du egentlig er, som er bevisstheten. Men når du da begynner å gå dypere inn i det, så finner du ut at det er bare en bevissthet. På samme måte som det er bare en strøm. Altså det er mange lyspærer, sant? Men det er den samme strømmen som får alle lyspærene til å lyse. Så hvis du da identifiserer det med at jeg er strømmen og ikke lyspærene, altså lyspærene de ryger, sant? Og da går de til sant, resirkulering, de blir puttet tilbake i penalet, og så, sant? Og det skjer også med menneskekroppen. Når kroppen ryger, så legges de i penalet og så bang ned i jorda, sant? Mens hvis du identifiserer det med strømmen, så er det på en måte en helt annen, et annet perspektiv. Og da er du upåvirket, sant? Vel, altså, hvis, da skjer jo ingenting med strømmen bare fordi den vil lyspære ryker. Det er jo ikke noe tragisk, ingen som sørger over det. Det er derfor Krishna sier at det er ingen som sørger hvis det er lyspære som ryker. Sant? Det er bare de som identifiserer seg, tror de er lyspære, som synes det er tragisk, det er røyk den pære. Sant? Så det er det perspektivet vi kommer frem til. Og Krishna er ikke, altså Krishna er bevisstheten. Altså han er symboliseret, representerer selve, symboliserer bevisstheten. Så dette er på en måte et naturlig punkt å runde av. Og så hvis det er da spørsmål, så skal jeg da etter beste evne bidra med å svare på dem. Ja. Jeg har et spørsmål angående det med bevissthet. Nå snakker om det, at det bare er én bevissthet. Den er greien på. Men går det an å være mer i den bevisstheten, i den strømmen, i stedet for å være i det som ikke er bevisstheten, gjennom å gjøre yoga og meditasjon, at du ikke, at du går mer mot det som er bevissthet da? Ja, nei, altså du er ikke, altså du kan ikke bli mer eller mindre bevisst. Altså du kan være konsentrert, altså det er den samme bevisst, altså om du er full, eller om du sover, så er det den samme bevisstheten som er til stede hele veien. Altså selv når du sover, så er du bevisst. Jeg vet ikke om du klarer over det. Fordi, ja? Du er bevisst når du sover. Ja, du er bevisst når du sover. Fordi når du våkner, så vet du at du sover godt. Og du blir grad av sur hvis det er noen som vekker deg. Og det er fordi at du har det veldig godt når du sover. Ja, men det er jo fordi du er bevisst når du våkner. Hva? Det er fordi du er bevisst. Jo, men altså, nemlig, altså når du sover, så er det fravær av opplevelser. Det er tre tilstander, det vi skal snakke om det senere. Det er en berømt Upanishad, det heter Mandukki Upanishad. Altså, det er tre bevissthetstilstander, eller altså, sinnstilstander. Det er våken tilstand, sånn som nå, sant? Alle er våkne. Og så er det drømmetilstand, hvor du da opplever. Men så er det da dyp drømmeløs søvn, og det er også en tilstand. Hvor det da er fravær av opplevelser. Så akkurat nå så har du en opplevelse at du er en bestemt person, sant? Selv det vittne som du har nå er ikke bevisstheten, selv det er et objekt i bevisstheten. Og så er det bare det at når du sovner, så forsvinner den personen som du er akkurat nå.
Da kommer det på en måte en ny person, da blir du på en måte en drømmeperson. Og da når du da kommer, blir drømmeløs søvn, ja, da forsvinner den også. Så hvem er du egentlig? Er du den som er i våken tilstand, eller er du den som er i drømme, eller den som er borte vekk når du, sant? Hvem kan du være av dem? Tenk på det, sant? Så ting er den at du er ingen av dem. Fikk du svar på det? Jo, men det er det jeg sitter svar på nå. Altså du er ingen av dem. Og det, altså, det på en måte gir et perspektiv på hva bevissthet egentlig er. Altså bevissthet er den, hva skal du si, baken for viten. Den som ser, på en måte. Ja, den som ser. Ja, altså for enkelte skyld kan man si at det er vitne. Ikke sant? Altså du kan si at det, altså, der er hele tiden et vitne til stede. Og det er det som er bevissthet. Og det er den som er egentlig, og det er det samme vitnet som er i alle oss. Så den personen som jeg går rundt og tror jeg er, altså det er bare et skall, altså det er en illusjon. Det er en mental konstruksjon, den personen som jeg tror jeg er. Altså jeg er en totalt oppdiktet person som jeg har redigert akkurat sånn som det, altså de tingene som liksom ikke er så glamorøse med min person, de har jeg feit under teppet, og så har jeg liksom sånn image som liksom jeg har polert i under 60 år. Sånn. Det er altså det er mental konstruksjon, ja. Men det krever jo nok så mye å være i en bevisst, altså for oss dødelige så er det jo. Hvis jeg skal være bevisst og være i en eller annen sanseinntrykk, ikke sant? Hvis jeg skal være i å se eller i følelsene mine, eller i hørselen min, som jeg synes er lettest å være i, det krever jo noe å være hele veien i den bevisstheten, på en måte. Nei, men altså, det spiller ingen rolle. Altså, du kan være full, du kan være trøtt, ikke sant? Altså, du bare observerer deg selv, og sier at, ja, ok, altså, ikke sant? Jeg sier, ja, nå skal jeg være til sted i øyeblikket, sant? Ja, men da vet jeg, ok, nå sitter han der og skal prøve å være til sted i øyeblikket, sant? Men altså det er som solen som er på en måte helt, det er nettopp derfor Krishna ikke skal engasjere seg i slag, han sier at han ikke skal delta. Altså det er som solen som bare skinner på jorden, og så spiller det ingen rolle hva som folk holder på med. Altså solen bare er der og skinner. Sånn, da var det slutt på. Kanskje det du lå på virker, hvordan det stiller inn i forhold til frigjøring, sånn, føler seg mer fri, kanskje? Ja, opplysthet da. Bevissthet i form av opplysthet, det er vel det jeg søker etter. Jo, men se, du kan se at det, altså, det som er viktig i Vedanta, det er jo på en måte å få, hva skal du si, definisjonene i orden. Altså for at vi på en måte skal snakke samme språk, ja. så er det viktig å få spaten inn under, ja, hva menes med bevissthet? Hva er egentlig bevissthet? Og det er ikke, altså det er ikke så lett å forstå, denne kunnskapen er ikke lett å forstå i det hele tatt. Altså dette må, altså for å integrere og forstå denne kunnskapen, så må du jobbe med det. Altså jeg jobbet med dette her hver eneste dag i 3 år, ikke sant vel? Altså hørte på, Ørik han anbefaler han som jeg hørte på, ikke sant vel? Altså fordi dette er så, hva skal du si, motsatt av den måten vi på en måte programmerte, og den måten, den selvoppfatningen vi har. Og det å på en måte skifte dette perspektivet, det krever en inngående jobbing med denne kunnskapen og med dette stoffet. Så det handler om i utgangspunktet også av å få, hva skal du si, ha en klar forståelse av, ja, hva som menes egentlig med bevissthet. Og hva er en sinnstilstand i forhold til bevissthet? Hva er opplevelser i forhold til bevissthet? Ja. Så det hjelper jo å ta, altså brødtesten for eksempel, den kan tas på min blogg med Jovel, den brødtesten. Altså det forholdet med det subjekt og objekt, det kan vi da komme inn på litt senere, som er en annen, kan du si, innfallsvinkel til å forklare det. Men det er det også som Bhagavad Gita handler om. Det handler om også nettopp å få en klarere forståelse av hva som er bevissthet. Og det kommer også nettopp med hensyn til frigjøring, så kommer det også, så er det en veldig detaljert beskrivelse i Bhagavad Gita, ja, hvordan er en person som er frigjort? Ja. Så vi kommer til disse tingene, så jeg tror, altså, dere kommer på en måte ha litt tålmodighet med dette her, om dette er ikke enkelt, dette må det jobbes med. Så han som jeg har på en måte, som jeg kom over i forbindelse med dette, det er en amerikaner som heter James Swartz,
Og som det var en venn av meg som sa at jeg hørte på han, altså når jeg hørte på han på YouTube, så med en gang, altså han hadde ikke snakket mer enn en halv minutt, så er det, altså endelig så er det en i den ordentlige verden som jeg kan snakke om. Og så etter det så ble jeg på en måte helt hektet på hans undervisning. Så han finnes da på YouTube, så har han en innføringsserie i Vedanta som jeg varmt kan anbefale. Han er utrolig pedagogisk. Kan du dele den på Yoga for Alle, sier du? Det kan jeg godt. Nå har jeg imidlertid brutt med min lærer, fordi vi er uenige om noen punkter. Jeg mener at han har vi er uenige på noen punkter som gjør at jeg på en måte lytter til andre lærere. Men som en innledning til Vedanta, så synes jeg han er uovertruffen, fordi han er utrolig tydelig, utrolig pedagogisk, og bygger det veldig, veldig systematisk opp. Så det jeg vil anbefale i tilknytning til dette, altså, det å eventuelt høre på disse videoene, hvis de blir bra, så kan man høre på de, men også eventuelt å høre på dem. Det finnes omfattende litteratur om Advaita Vedanta, veldig mange forskjellige lærere, og den som er egentlig den fremste eksponenten for det er Ramana Maharshi, hvis dere har hørt om han. Altså, det er en av de som på en måte uttrykker Vedanta klarer, selv om han må også tolkes, fordi han gir på en måte seg ulike ting til ulike personer, for hans undervisning er veldig sånn individuelt basert. Hvem er han da for det? Ramana Maharshi. Så du kan dele det på siden? Ja, Ramana. Han ser seg helt sånn fantastisk gudelig. Han var 16 år gammel, så kom han hjem fra skolen, og så la han seg ned på gulvet på kjøkkengulvet. Foreldrene var ikke hjemme, og så la han en sånn liten avspenning, kan han da forestille seg hvordan det ville være å være død. Og så i øynene så hadde han da, så liksom gikk ut av kroppen, og så hadde han da sånn en innsikt hvor han forstod hvem han var. Og det er det mange som kan ha, men altså, han var i stand til å kunne på en måte trekke kunnskapen ut av dette. Og så la han bare en lapp på kjøkkenbordet og sa at ok, ha det, takk for meg. Og så satte han seg ved foten av et fjell i India, og så satte han og mediterte i 8 år. Han går liksom bare mosen og alt rundt over. Liksom. Og så gikk han... Nei. Så begynte jo folk liksom å passe litt på han da, fordi de skjønte jo at det her var det en som var litt utenom det vanlige. Så etter det så kom han ut av meditasjonen, så siden så var han, ja, så jeg ga han da belæringer og instruksjoner i Pangavakita og det ene med det andre, sant? Altså, så... Ja. Tid for å runde, ja. Ok, men jeg synes at vi har fått spaden inn under dette her, sant? Og så da fortsetter vi å se hvor mange som kommer neste gang. Og ellers kan jeg altså si at denne her boken, den kan da kjøpes. Den koster 300 kroner. Og jeg har tatt med meg en bote her som jeg håper jeg blir kvitt. Ellers kan jeg også gjøre litt reklame for den siste boken min, som heter da Meditasjon, hvor det er på en måte en mye mer systematisk introduksjon til Vedanta enn det er i denne boken. Fordi her følger jeg med kommentarene i Bhagavad Gita, så du kan si at dette er ikke introduksjonen til Vedanta, ikke så systematiske som det er i denne boken. Du har anbefalt å kjøpe den kunnskapet til yoga? Ja, altså for å fylle denne foredragsserien, så anbefaler jeg først og fremst å kjøpe denne. Ikke sant? Men hvis du vil liksom slå to fluer i et smekk, så anbefaler jeg selvfølgelig å kjøpe begge. Men denne er primært også. Ja. Og så ellers kan jeg også gjøre litt klant på den siste nye poesiboken min, som er veldig narkovennlig, og der er en del sånn dikt som er opprelatert til det natte. Ok, så med disse ord så vil jeg bare si takk. Tusen takk.